sitter kaffekoppen i sofakroken og... Ja. Så, hvor gammel er du? 35 år. 35 år. Har du noen unge da? Jeg er gutt på 14. Ja. Jeg er en guttemann, jeg. Er du det, ja? Ja. Det er litt kjedelig. Ja. Ja. Ja, men det får vi med. Vi har en ordning på det. Ja. Men det var koselig, Hegge. Ja, takk. Takk. Nå er jeg helt snyggere, jeg. Jeg ble redd! Kan du se at jeg var redd?